My bank meets all my needs, and my bank produces unbelievable riches at the furious rate. Ja, I know. Hvorfor viser jeg klipp av havet når jeg snakker om en bank? Ja, og ikke er det akkurat syden heller. Men se her! Min bank er en havbanke. Se ikke den nydelige? Åh, denne nydeligheten, det meg. Laila, jeg festhumpa. Eller vanlig ulke. Uansett, visste du at de dype havene er nesten som ørkna? Og at havstrømmene er nesten som motorveier, som gjør det mulig å reise fort og langt. Akkurat som i ørken har sjøene oaser. Banker. Bankene har næringsrikt vann med masse godsaker i. Og dette er et skikkelig kjøttmarked. Oh yes! Men menneskene vet også hvor bankene er, og de spiser mer enn blåhvaler. De stikker også svære sugerør ned gjennom bunnen og suger ut en svart stinkende smørje. Æsj! Noen av dem tror visst at sjøen er en søppelkasse. Vær forsiktig. Jeg vil ikke spise det der. Men enda verre. Vannet blir varmere hvert år. Og det høres kanskje deilig ut. Men om det fortsetter, så er det ikke bra. Altså, jeg er ikke en vegetarianer. Så jeg skjønner greia med at mennesker elsker fisk. Men overfiske, forsøpling og varmere vann kan få alt ut av balanse. Ups! Så, hva tror jeg om fremtiden? Jeg tror at om dere folk studerer bankene nøye, så tror jeg at dere klarer å finne ut hvordan vi best kan ta vare på dem. Det vi helt sikkert kan si er at vi alle trenger bankene. Sikkert som banken.